Vær så god. Nei, jeg kan ikke ta først nå. Du er først. Jeg insisterer. Forsvinn deg. Ta først, du. Du skal være først. Det er damene først. Vi har lukket begge to. Du er først. Nå er det sjømatuke hos Coop Mega, og du får 30% på skalldyr i ferskvaredisken. Coop Mega. God smak. Uansett smak.